se occupano del finale, di fare lo club, fa il report, poi andre a Gredersen, il Gredersen, andre a Gredersen, oppure a Sessin, su un Sander, Mosseri, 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 Thank you.
Det er det jeg hopper der. Legger du det ned i sted? Nei, jeg hopper det ned. Det må du ikke gjøre. Det er sønnen din i filmen. Har du sett disse spinkler? Ja, men hva skal du opp i den? Hva skal du opp i den? Jeg holder til å få gjøre. Du bor jo høyt. Du gjør det jo problemet. Hvordan skal du ta det litt av hverandre? Hvem skal du begynne med? Thank you.